Velkommen til par 2 av landslagsguttas ja, håndballquiz. Og i går så, eller vi har sett at Espen Lie Hansen er videre til kvartfinalen. Nå skal det avgjøres hvem som også går videre til kvartfinalen, om det er Frank Løke eller Bjarte Myrhol. Vinneren av hele greia får altså en sykkel og en pokal. Strekene klare? Ja. Ok, lykke til. Lykke til. Takk. Første spørsmål. Først, 5 spørsmål altså. Første mann som får 3 rette, eventuelt da har flest riktige svar etter 5 spørsmål, vinner konkurransen. Spørsmål 1. I hvilket år ble trener Robert Hedin født? Vi må ha et svar. 10 er ute. Og Einar Sankoren, du er inne i EM-troppen. 1966. Ok. 4 spørsmål igjen. Hvem tok EM-gull i Norge i 2008? Løkke. Danmark. Danmark er riktig. 1 poeng. Det kunne du sagt. Funker dårlig? Nei, den funker litt. Ok. 1-0 Løkke. Spørsmål 3. Når slo vi Russland sist i en landskamp? Jo. Vi slo Russland sist i landskamp i VM i Tunisia 2005. Det er feil! Nei. Var du ikke med på VM-banen da? Ja, det gjorde jeg feil. Svaret er EM i 2008. Da vant vi 32-21. Da har du fått riktig fordi du svarte feil. Da er det 2-0. Ok, det betyr at du nå må svare riktig. Jeg går under press. Det er, ja, det er bra. Spørsmål 4. Det handler om linja. Hvilken norsk linjespiller har flest landskamper gjennom tidene? Løke. Er det meg? Nei, det er ikke deg. Det er poeng til deg. Det er Jonny Jensen. Ja da. Nei, det burde jeg visst da. 191. Det burde jeg visst. Du kan altså ikke, du kan ikke svare med et spørsmål. Nei. Okay. Ok, da er det siste spørsmålet. Hvis du nå svarer feil, og du rett, så blir det et ekstra spørsmål, for det er nå 2-1. Hvis du svarer feil, eller han videre, så går det riktig, der du videre. Har du det klart? Ok. Hvor mange i den norske EM-troppen spiller til daglig i Norge? Han har mye rolig. Brutto-troppen, ikke sant? Nei, EM-troppen. 4. 3. Oi, oi, oi. Du sa 4 først. Sorry, Bjørn. Løke er videre. Svaret er 3. Ok, Løke er klar for kvartfinalen. Gratulerer med det. Takk for det. Ja. Og vi er tilbake med neste par i morgen.